I den siste uke det kom flere urovekkende saker angående konsekvensene for pasientene av gjennomføringen av hovedstadsprosessen. Og jeg vil vise til Stortingets interpellasjonsdebatt om dette temaet. Mener statsråden at resultatet så langt viser at disse endringene foregår i et tempo som sikrer at det ikke går ut over pasientsikkerhet og kvalitet? Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen, vær så god. Ved årsskiftet så ble lokalsykehusansvaret for befolkningen i bydel Alna i Oslo og i Follo-kommunene overført fra Oslo universitetssykehus til Akershus universitetssykehus. Dette betyr at økt befolkningsgrunnlag på 160 000 mennesker for Ahus. Helse Sør-Øst har fulgt prosessen tett. Dette for at pasientene skal være sikret et forsvarlig tjenestetilbud, både når det gjelder kapasitet og kvalitet. Som kjent har tilpasset bemanning og kompetanse vært en identifisert risikofaktor i prosessen. Men i løpet av høsten rekrutterte og tilsatte Ahus personell i de aller fleste av stillingene. Vurderingen var derfor at Ahus ville håndtere det økte pasientgrunnlaget på en forsvarlig måte fra årsskiftet. I den senere tid har det vært omtale av at kapasiteten ved Ahus er utfordret, og at de har problemer med korridorpasienter. Ifølge Helse Sør-Øst er situasjonen ved Ahus primært en konsekvens av sesongpregede virusinfeksjoner og økt influensaaktivitet. De øvrige helseforetakene i regionen rapporterer om tilsvarende utfordringer. Dette er derfor en utfordring ikke bare for Ahus, men for flere av helseforetakene i regionen på denne tid av året. For Ahus er imidlertid situasjonen ekstra krevende fordi de har mange nyansatte med behov for omfattende opplæring i systemer, rutiner og utstyr. For å avhjelpe situasjonen ved Ahus i en overgangsfase må Helse Sør-Øst sørge for å gjøre bruk av den samlede kapasiteten i helseforetakene i regionen på en hensiktsmessig måte. Og jeg har bedt Helse Sør-Øst om særskilt å følge og rapportere utviklingen ved Ahus, både når det gjelder antall innlagte pasienter og antall korridorpasienter. Derfor har jeg fått sånne rapporter hver dag. Plassering i korridor er ikke akseptabelt, og det skal normalt ikke være pasienter plassert på korridor, slik jeg påpeker også i oppdragsdokumentet. For de fleste pasienter vil derfor plassering i korridor være en kortvarig løsning, mens pasienten venter på at ordinær sengeplass blir ledig. Jeg er kjent med at Ahus har iverksatt tiltak for å unngå korridorpasienter, blant annet ved å sikre en mer jevn fordeling av pasienter på de ulike sengeområdene. I tillegg vil Helse Sør-Øst sikre at alle helseforetak i regionen rutinemessig gjør medisinskfaglige vurderinger av hvilke pasienter som kortvarig kan plasseres i korridor i påvente av ordinær sengeplass. Jeg er også kjent med at Helsetilsynet i Oslo og Akershus følger situasjonen ved Ahus nøye. Hensynet til pasientene og kvaliteten i pasientbehandlingen er det aller viktigste, det vi er enige om. Helse Sør-Øst rapporterer at pågangen av pasienter med sesongrelaterte sykdommer den siste tiden har vært noe mindre, også på Ahus. Trass i et stort omfang sesongrelaterte sykdommer, har Helse Sør-Øst forsikret om at de følger situasjonen slik at befolkningen i hovedstadsområdet kan være trygg på at de har tilgang til et forsvarlig og godt tjenestetilbud. Bent Høie til oppfølgingsspørsmål. I interpellasjonsdebatten som Stortinget hadde om dette 12. oktober i fjor, med bakgrunn at undertegnede var bekymret for at ikke helseministeren hadde en god nok kvalitetssikring og oppfølging av de prosessene som skulle foretas, så svarte helseministeren til Stortinget, sitat, «Men uavhengig av disse utfordringer har Helse Sør-Øst forsikret meg om at ingen pasienter skal overføres fra Oslo universitetssykehus til Ahus før det er sikkerhet for at pasientene vil få et minst like godt tjenestetilbud ved Ahus.» Sitat slutt. Føler helseministeren at de situasjonene som er blitt beskrevet fra Ahus tilfredsstiller det kriteriet som helseministeren da trakk opp, og som Stortinget var enig i, nemlig at det ikke skulle overføres pasienter før det var helt sikkert at pasientene skulle få et minst like godt tjenestetilbud ved Ahus som det de hadde før prosessen startet? Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Det har selvfølgelig vært utgangspunktet at de skal ha et like godt tilbud. Så har jeg prøvd også i svaret mitt å si at det har vært økt aktivitet av influensa. Det må man også regne med på denne tiden av året. Det er ikke spesielt bare for i år, men dette har også vært en situasjon ved alle sykehusene. Alle sykehusene har den samme pågangen.
Men ikke minst på bakgrunn av de medieoppslagene som kom for vel en uke siden, så har vi jo fulgt denne situasjonen veldig nøye, hatt daglig kontakt med Helse Sør-Øst, fått daglige rapporter på korridorpasienter, bedt om at man bruker de ledige sengene som tross alt har vært på sykehuset. Og så det slik at det kan godt hende at ting kunne vært gjort bedre, men her har det jo vært viktig at de som har blitt liggende på korridor, fordi de kanskje har kommet sent inn på en dag, ikke har skulle blitt liggende lenger enn det som har vært forsvarlig. Og så vil jeg si også at, som jeg sa, og som vi er kjent med, at Helsetilsynet følger også denne situasjonen nøye, og det vil være lettere å vurdere situasjonen i ettertid. Bent Høie til annet oppfølgingsspørsmål. Ja, fylkeslegen ga uttrykk på TV 2 i går om at han var bekymret for situasjonen og krevde daglige rapporter fra Ahus. Og det har kommet fram eksempler på at pasienter har fått en behandling som jeg mener ikke tilfredsstillende. Og vi ser at Ahus nå veldig avhengig av midlertidige ansatte som nødvendigvis ikke godt inne i de rutinene som på den enkelte avdeling, og å hente personell fra andre sykehus og kontorpersonell fra egen virksomhet inn i helsetjenesten. Og vi vet at det akkurat den type organisasjonsutfordringer som også skaper usikkerhet om kvaliteten på tjenestene. Føler helse- og omsorgsministeren nå at du har god nok oversikt over denne prosessen, og at Helse Sør-Øst har kontroll med dette som på mange måter kan betegnes som den største omorganisering i helsevesenet som direkte berører pasienten? Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Det slik at Helse Sør-Øst ser sykehusene sine i sammenheng for å kunne gi det samme trygge tilbudet til pasientene i regionen her. Og det jobbes veldig aktivt, og helsepersonellet både på Ahus og andre sykehus i Oslo-regionen, de står på døgnet rundt nå for å hjelpe pasientene, fordi det en spesiell situasjon. Det har vært veldig mange øyeblikkelig hjelp-innleggelser, ikke minst på bakgrunn av influensa. I fjor på denne tid så var influensaepidemien på retur. I år har det vært veldig sterkt. Så mener jeg jo også at det selvfølgelig noe som man må kunne ta høyde for, men det jo ikke tvil om at det har kommet opp på en situasjon hvor man har økt pasientgrunnlaget til Ahus. Likevel så følger vi situasjonen, og følger også Helsetilsynets, altså det veldig betryggende at Helsetilsynet følger situasjonen på Ahus, for det skal være slik at pasientene skal være i trygge hender.